よっと。
Hey, can I go till Bryggen, den är vägen eller nej? Nej. Okej. Okej, då kan du, vad vill du använda? Vad du menar, alltså, ja. Bryggen. World Heritage. Ja, ja, den vägen mot mot flygbanan. Nej, den du är helt på fel sida. Okej. Okay. Du må gå over på andre siden. Okay, så da, denne veien kan jeg gå eller nei? Ja, du må gå opp til venstre her. Opp til venstre, ja. Og så til høyre. Ja. Så kommer du opp på en høyde. Ja. Og så må du gå ned. Ah ja, tusen takk. Ha en fin kveld. Takk. Takk, ha det. Not. Hi, hello. Kan jeg gå til Bryggen denne veien eller? Ja, du kan gå ned der, men så må du gå til høyre. Ned og så høyre. Ja, og så høyre rundt. Ja. Tusen takk. Ha en fin kveld. Takk.
nämligen för upplevelse. Lärer ting. Det är tack. Vad det är. Hundarle. Oj, vackert.